Takk skal du ha, president. Vikarierende saksordfører gjorde en glitrende jobb med å redegjøre for saken, så jeg skal være ganske kort. Som nasjon må vi verne om vår evne til å gjøre egne vurderinger av teknologi og materiell. Og AIM Norway er i dag en viktig aktør innenfor norsk forsvarsindustri. Særlig med tanke på deres kapasitet innenfor understøttelse av militære luftsystemer som kampfly og helikopter. Salget er et viktig tiltak for å styrke og sikre norsk beredskap innenfor understøttelse av Forsvarets militære luftsystemer, og er også derfor helt i tråd med Stortingsmelding 9 om nasjonal forsvarsindustriell satsing. Kongsberg som en stor aktør, som en industriell aktør, kan videreutvikle selskapet og bidra til å styrke AIM Norway sin konkurransedyktighet nasjonalt og skape enda større muligheter internasjonalt. President, det er også positivt at Kongsberg vil invitere Patria med på laget. Når Kongsberg, Patria og AIM går sammen, blir de en av Nord-Europas største aktører innenfor understøttelse av militære systemer. Vi ser her et styrket beredskap nasjonalt, et styrket samarbeid nordisk og en styrket industriell aktør også opp mot de europeiske forsvarspolitiske samarbeidsprogrammene som vil komme i fremtiden. Jeg er president avslutningsvis glad for at det er en samlet komité som stiller seg bak regjeringens forslag. Det vil tilrettelegge for å bidra til å styrke norsk og nordisk forsvarsindustri i møte med internasjonal konkurranse, og derigjennom sikre den nasjonale beredskapen.